President, det positivt at det et bredt flertall som ønsker at motorferdsel i utmark skal forvaltes lokalt innenfor strenge nasjonale retningslinjer. Det vil styrke det lokale selvstyret i Norge, og det positivt. Det avgjørende at de nasjonale retningslinjene i en ny lov rammer inn forvaltningen på en god måte. For Høyres del betyr det at det skal være forbud mot å legge løyper i verneområder og i nasjonale villreinområder. Videre det avgjørende at motorisert ferdsel i utmark ikke til sjenanse for det øvrige friluftslivet, for naturmangfold, for bolig- og hytteområder, for kulturminner og kulturmiljø. Og det president, på linje med det som ligger i forskriften i dagens forsøksordning, og altså den samme forskriften som lå til grunn for den forsøksordningen som blant annet den rødgrønne regjeringen fremmet, og som den åpenbart var fornøyd med, selv om det høres ut som, for representanten Holmås, at så ikke var tilfelle. Så, president, når alle disse hensynene skal ivaretas, så stiller det store krav til kommunenes evne til å kartlegge arealer og viktige kultur- og naturverdier. Forsøkskommunen Fauske kan tjene som eksempel på det. Etter å ha kartlagt kommunens areal, viste det seg at 93% av arealet i kommunen ikke egnet for etablering av skuttløyper. På de gjenværende 7% så må selvsagt grunneiernes godkjenning innhentes før man kan etablere skuttløyper. Dette med andre ord, president, ikke et frislipp. Hverken den forsøksordningen som den forrige og nåværende regjeringen har igangsatt, eller den lovendringen som et bredt flertall i Stortinget tar til ord for. President, når det gjelder dagens forsøksordning og Sivilombudsmannens uttalelse om denne, så legger jeg til grunn at regjeringen gjør en rask og grundig vurdering av denne. Dette i tråd med Sivilombudsmannens egen uttalelse, som nettopp ber regjeringen om å gjøre en ny slik vurdering. Det altså ikke Stortinget som bedt om å gjøre denne vurderingen av forsøket, men regjeringen, president. Og derfor stemmer ikke vi for forslaget om å instruere regjeringen i denne saken, men har tillit til at regjeringen selv klarer å fatte en god beslutning med utgangspunkt i Sivilombudsmannens uttalelse. Så, president, så sier representanten Holmås at 2/3 av landets befolkning ikke vil ha skuterløyper. Vel, og hvis det riktig, så trenger ikke representanten Holmås om å bekymre seg for at det kommer til å være mange skuterløyper som hans datter etter med tiden vil forstyrres av. For da vil jo man også lokalt bestemme seg for at man ikke ønsker slike løyper. Det jo det som så flott med lokal selvråderett. Dette jevnt fordelt i det ganske land, og jeg helt sikker på at man lokalt kan gjøre gode vurderinger av disse spørsmålene innenfor de nasjonale retningslinjene som skal fastsettes i en ny lov, og som et bredt flertall ber regjeringen komme tilbake til Stortinget med så raskt som mulig. Takk, president.